Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen her i dag. Akkurat nå så sitter jeg bare på toget og på vei hjem til Larvik. Men det jeg skulle si på denne videoen her er at i dag er det fredag. Så det er veldig, veldig deilig med helg, og det er veldig, veldig deilig å bli glad for at det er helg. Så det sier jeg bare at det er veldig deilig, så jeg ønsker dere alle sammen en riktig fin helg, alle sammen. Så ja, dette var det jeg hadde lyst til å si i denne videoen, så hjertelig tusen takk for at du så på denne videoen. Akkurat nå er vi i Porsgrunn, så tusen takk for at du så på. Ha det fint video. Ha det.